Sånn, velkommen til det femte forelesning i IB 101 Web og media. I dag skal vi ikke prate om Drupal. I dag skal vi prate om kjernen av kurset. Og dette kunne selvfølgelig vært et helt kurs. Men vi skal lære det mest grunnleggende. Om HTML, som er det språket som brukes for å bygge opp nettsidene våre. Og så skal vi prate om CSS, som beskriver hvordan det skal se ut. Altså hvilken farge det skal, hvilken skrifttype, hvor stor luft det skal være mellom punktene i lista di, hvor brei tabellen skal være. Mens HTML-en, den beskriver hvordan det er bygd opp. Hva er innholdet? Hva er meningen? Så H-en det står for hyper, og T-en står for tekst. Så det er altså hypertekst, eller tekst som er lenket sammen. Og M står for markup, og L står for language. Så det er et markeringsspråk for tekst som er lenket sammen. Og det er ikke så rart. Nettsidene våre de lenker til andre nettsider, så da får du en hypertekst, ikke sant, fra side til side. Og markup forteller hvordan det skal se ut. Og før folk begynner å klage, og det er særlig til de som ikke er her, om at dette er veldig kryptisk, så skal jeg sette meg ned med et program som dere kjenner godt til, som heter Word. Nå skal vi starte med et tomt dokument. Og så skal vi lage en overskrift. Jeg er nødt til å zoome litt, kanskje? Ja, kan zoome litt. Det er ikke så farlig. Overskrift, og en overskrift, den skal jo være en stor skrift og bold, for eksempel. Og så har vi en overskrift til her nede. 1-1 da. Nei, 1-2 og... Yes. 1 og 2 er helt fint da. Og så må vi da bytte tilbake ned til 12. Er det noen som holder på sånn? Dere får ikke lov til å innrømme den en gang. Nei, sånn bruker vi ikke Word. Vi bruker de her oppe som heter heading 1 og heading 2 for å fortelle hva det er. Og hvis dere ikke gjør det, så skal dere begynne med det øyeblikkelig. For fordelen med det er at da vet Word hva det er. Og du kan endre alle sammen på en gang. Og det danner seg en innhold. Så nå skal vi gjøre det riktig. Vi skal gjøre det her riktig en gang. Så skal vi se fordelen med det. Og så skal vi skjønne at det vi egentlig gjør er det samme som vi gjør i HTML etterpå. Så er det ikke sånn? Fjern markering. Så skal vi ta at det der er en heading 1. Oi! Her borte skjedde det noe. Da dukker den opp i navigeringen. Du kan automatisk generere table of contents, en innholdsutegnelse, fordi at du valgte å bruke heading 1 i stedet for punkt 16 med strek under. Så skal vi ta den der, den er også en heading 1, og så skal vi for moro skyld dytte inn en overskrift 1-1 under der da. Sånn er heading 2. Ok, så det ene vi ser er at vi får automatisk bygd opp strukturen på dokumentet, enten som i navigeringen, eller vi kan sette inn en table of contents. Det andre vi kan gjøre er at vi kan endre hele utseendet på dokumentet, alle overskriftene på en gang og gå på design. Og så kan vi si at vi vil ha, ja, kanskje den. Eller kanskje den. Eller kanskje den. Fordi at vi har sagt fra til Word hva det her er. Vi kan også gå inn sånn og faktisk ta den stilen der. Ja. Skal vi si at den skal, hvis vi absolutt vil at den skal være grønn da. Vi har ikke lyst til å bruke noen av stilene til Word. Sånn, så kan vi si at, ja, veldig, veldig bra. Prøv en gang til, da. Sett den til grønn. Det var ikke det jeg prøvde på. Sånn, og så sier vi at alle sammen skal være sånn. Og da ble den andre grønn nå. Poenget er at vi har fortalt Word hva de forskjellige tingene er. Det der er en heading 1, det er en heading 2. Vi har markert det. Og sånn skal dere bruke Word. Noe annet er strengt forbudt. Stryk, failure, gå tilbake til videregående hvor dere skulle lært det her. Og det samme skal vi gjøre i HTML, men der skal vi gjøre det direkte.
Her i Word så er det pek og klikk, ikke sant? Velg teksten, gå opp i menyen og si fra hva det er. I HTML skal vi programmere det. Så det er forskjellen, men vær klar over at det er akkurat det samme. Og bak scenen så gjør Word akkurat det samme. Den holder styr på, å ja, den teksten der, den markerte brukeren for å være overskrift 1. Det må jeg huske på. Og det var overskrift 2. Det må jeg huske på. Men for oss så ser det jo veldig fint ut. Det ser ikke ut som programmering i det hele tatt. Men alt er skjult for oss for at vi skal peke og klikke og peke og klikke. Og så vil du oppdage det at å skrive det i et tekstbehandlingsprogram ikke er så ille allikevel. Så det var moralpreken om Word. Så heretter så er det ingen fag lov til å misbruke feit skrift og større font for å lage en overskrift. Vi bruker heading her oppe. Supert. Vi trenger ikke lagre det her. Så målet vårt i dag er å lære oss å gjøre det her med HTML. HTML er kjempestort. Vi skal bare lære litt. Men dere skal faktisk lære litt, og det er en liten obligg om det. Og sånn. Men hvis man er veldig nysgjerrig, så har dere allerede oppdaget at dere kan jo se på HTML-koden dere lager i Drupal. Ved å klikke på kildekode. Men dere kan alltid alltid gjøre det for en eller annen side. Skal vi gjøre det for den her? Hvis dere lurer på hvordan HTML-koden ser ut på en side dere er inne på, da kan dere gjøre to ting. Dere kan trykke Ctrl-U, for det er noe man lærer seg at betyr å se på kildekoden, eller du kan høyreklikke. View page source. Og da kommer det opp. Kan vi zoome litt randet. Og her er det her er en stygt skrevet side. Så HTML-koden her er ikke så veldig fin. Men etter hvert så vil dere kjenne igjen at ja, der står det en UL. Det står for en unsorted list. Altså en punktliste som ikke er nummerert. Og så vil dere etter hvert se at der står det en LI. Ja, det står for list item. Så alle de her taggene inni her, som altså begynner med en mindre enn og slutter med en større enn, de forteller hva tingene er. Og det her er det vi skal lære litt av. Men som sagt, hvis dere lurer på sånn, hvordan andre har skrevet sin HTML-kode, så kan dere alltid be om å se kildekoden. Og det her ser jo griset ut som bare det. Derfor så er det ingen som gjør det sånn lenger. Det man gjør er at man bruker utviklerverktøyet som ligger i nettleseren. F12. Nå er jeg Chrome. Da dukker det her vinduet opp, enten på høyre sida eller nede. Det er ikke så nøye, det velger du selv. Så hvis du lurer på hvordan noe er skrevet, for eksempel så lurer du på denne menyen her. Er det en liste, eller hva er det han tullingen har gjort? Da kan du klikke på den pila der. Så kan du gå og velge det elementet du vil se på. Og da ser du at det skjer noe på høyre sida her. At nå er jeg på kursinformasjon der borte. Den her har utfoldet seg her. Vi er altså inne i en UL, unordered list, inne i en LI, som er et list item, hvor det står teksten kursinfo, og det er en A her, som betyr at det er et anchor, som er en lenke. Dette er måten å bli kjent med ting hvis dere lurer på hva andre har gjort. Etterpå så skal vi gjøre det på den helt motsatte måten, sånn som vi gjerne gjør med en lærebok. Vi skal sette oss ned og lese om elementene og lage en liste av det som finnes. Men hvis dere er utålmodig, F12, pil der oppe, velg den tingen. Hvordan har han gjort det? Ok, den nederste her da, kursinformasjon. Her nede, er det en liste? Nei, for når jeg står over semester, så står jeg inne i en table, som er en body, og så står det TR, ja, hva pokker er det? Det kan vi komme tilbake til etterpå. Og så står det TH og TD, ok. Vi vet ikke helt hva det her er for noe rart, men det er i hvert fall sånn han her fyren har skrevet det. Så det her borte, det var en tabell, og det ser dere kanskje litt, for at det her er en kolonia hvor alt er lined up, og det er en. Mens lista er annerledes. Poenget mitt er at dere kan lære utrolig mye ved å trykke F12 og bruke pila og finne frem. Men nå skal vi gå helt tilbake til start og gjøre det veldig rolig. Men det her er sånn hvis dere har lyst til å gå rett inn i det. Og ja, det her er kjempenyttig, kjempegøy og kjempespennende.
Men dere kan selvfølgelig si at uff, nei, jeg orker ikke. Og da eneste, ja da helt i orden, slå lyset. Det eneste jeg kan gjøre da, det er selvfølgelig å gi dere en obligg om det her, og det har jeg gjort. Og da går det selvfølgelig an, hvis man er veldig, veldig lat, så får man noen andre til å gjøre den obliggen, eller så setter man seg inn i det her og lærer litt. For det her er det som driver nettet. Det her er det som ligger bak Facebook. Det er det her som ligger bak alt sammen. Den HTML-koden som bygger opp strukturen. Og ja, da kan vi snakke om fine, fancy ting som JavaScript og sånne ting, men det handler om strukturen vi bygger opp. Så i dag skal jeg bare prate kort om HTML, og så skal jeg prate kort om stilark. Og det er ikke noe vits å prate veldig mye. Dere må leke med det her også, akkurat sånn som dere må leke med Drupal. Men vær så snill og gjør det, for det er på en måte det som driver hverdagen din, selv om du ikke er klar over det. Så er det definert litt rande pensum. Og det er to norske ressurser. De er eldgamle, jeg mener seriøst. Det HTML-kurset, er det fra 2002? Er det noe sånt? Poenget er bare at der får dere beskrevet på norsk. For noen av dere så er engelsk litt sånn, ja, ok, det er helt greit, men når en gang blir teknisk, så er det litt slitsomt. Så det der er et gammelt kurs, skrevet for sykepleiestudenter på Høgskolen i Bergen. Så det går an å bla igjennom. Så selv om det er over 10 år gammelt, snart 15 år gammelt, så er det relevant. Mesteparten av det som står der er sant. Samme hvis dere har lyst til å lese litt om CSS på norsk. Det er en ganske kort nettside, skrevet av en norsk datamann som har vært veldig relevant i utviklingen av CSS. Det er forresten en nordmann som har funnet opp CSS også, som standard, men ikke samme mann som har skrevet den siden. Det tror jeg er fra 99. Så det er enda eldre, men poenget er at ideen han prater om, og forklaringen der, står på norsk, og kanskje er det dere trenger for å skjønne det, hvis ikke dere skjønner noe etter min forelesning. Men bare vær obs på at noe av det som står der, når det kommer til tekniske detaljer, for eksempel hvordan man regner ut spesifisitet, eller hvor spesifikt noe er, den formelen er feil. Men ideen er fortsatt riktig. Så skal vi ta og klikke på de der to. Det håper jeg får til. Kontrollklikk og kontrollklikk. Det er altså det som ligger under ressurser på hjemmesiden, og akkurat i noe som er tagget med HTML. Her er det masse viktig, og jeg skal vise flere av de etterpå, men prøv å bare trekke ut fem ting her, i stedet for å gi dere masse, for at googler dere HTML, så vet dere at da får dere en million treff. Masse bra. Så dette er bare tilfeldig utvalg. Det finnes ting som er bedre. Vi skal i dag bruke den som heter SitePoint HTML-referanse. Det er litt tilfeldig valgt. Veldig mange andre liker mye bedre den W3 Schools, som synes den ser bedre ut og er lettere å bruke. For meg går det for det samme, men en av de to er det lurt å bruke hvis dere skal skjønne hvordan fungerer en liste i HTML. Ja, da slår dere opp der. Det er mye lettere enn å google. Fordi der har laget det for at det skal være lett å skjønne, og de har eksempler som dere kan prøve live der og da. Spesielt V3 Schools er flink til å ha eksempler. SitePoint-referansen har ikke det så mye. Så har vi to tjenester som vi skal teste etterpå, CS Desk og JS Fiddle, som lar dere rett og slett sette dere ned og skrive HTML, og så er det et vindu ved siden av som oppdateres real-time. Så dere ser at, åja, nå skriver jeg det der, da blir det sånn. Så jeg skal vise dere det etterpå. Og så til slutt, for de av oss som er litt opptatt av at vi skal gjøre ting riktig, så finnes det valideringstjenester. Så det er en for HTML, og det er en for CSS. Jeg forventer ikke at alle skal bry seg om det, men IT-studenter bør sjekke om den HTML-koden de har skrevet er riktig. De bør ha et ambisjonsnivå om å gjøre det. Og det som også er artig med den tjenesten der, det er å ta nettsteder som andre har laget og sjekke om de er i orden. Så nå tenkte jeg at for moro skyld skal vi sjekke en favoritt. Google.com. For å se om de er veldig flinke til å skrive riktig HTML-kode. Skal vi se, ja, hvor ille var det da? Kanskje ikke kjempelang liste, men
Ja, det er ganske bra. Altså, det er de beste gutta i klassen som ikke klarer å gjøre det riktig. Det handler litt om at ting skal virke i mange forskjellige nettlesere, og noen nettlesere støtter ditt og datt. Og så handler det litt om at man ikke er så nøye. Men her kan man sjekke nettsider, eller man kan laste opp sitt eget dokument for å se om man har skrevet det riktig. Så IT-studenter bør ta seg en tur dit. Så har jeg samme type samling med lenker for CSS. Så der er det en valideringstjeneste for CSS også. Veldig lurt, særlig CSS. Fordi at du har skrevet noe, så lurer du på hvorfor virker det ikke. Ja, det er det ofte fordi at det er feil syntaks. Det kan det utvikleverktøyet i nettleseren hjelpe deg med også. Så har vi de samme to referansene, SitePoint og W3 Schools, som gir deg hjelp også om CSS. Og så heldigvis så kan vi bruke CSS Desk og JS Fiddle til å teste CSS også. Så essensen her er at hvis dere har lyst til å virkelig lære HTML og CSS, så er det ikke nok med den timen jeg står og messer nå. Dere må enten velge dere å bruke WW3 Schools eller SitePoint, en av de to, for å være referansen hvor dere leser. Og så velger dere enten CSS Desk eller JS Fiddle for å teste ut ting. Det er den kjappeste måten å komme i gang. Så når jeg gir dere eksempler, så er det ikke sånn at dere skal prøve alle, men bare gjøre et tilfeldig valg. Prøve de to tjenestene. Jeg skal gjøre det etterpå, jeg også. Bare sånn sånn. Og det er litt gøy. Det er litt sånn for at da kan dere plutselig... Ok, i Drupal så sitter dere nå i Word. Altså i Word. Et skriveprogram som er Word-lignende og skriver tekst. Mens her kan dere faktisk da prøve dere litt som programmerere. Virkelig skjønne hva som foregår. Ok, så det er masse stoff der. Jeg har prøvd å hjelpe dere litt da med å strukturere dem. Skal vi gå litt på kjernen her? Sånn ser en HTML-side ut. Koden bak en minimal side. Og da ser vi det at de ordene som er markert med mindre enn tegn, og så avsluttet med større enn tegn, det kaller vi en tag. Og en tag, den har alltid en matchende avslutningstag. Så dere ser at det starter med HTML og slutter med HTML. Alt det som er inni der, det er HTML-dokumentet vårt. Og så ser vi at det kommer to grupper til. En gruppe som heter head og en som heter body. Det er ikke så veldig mystisk at det som er i headen, det er på en måte informasjon om dokumentet. Metadata på fint. Og det som kommer i body, det er selve siden, hvordan det blir senest ut. Den viktigste informasjonen i head, det er rett og slett title. Det er det som vises i nettlesefeltet øverst. Okay? For det der er metadata, så det som står her, det vises ikke på siden din. Det vises i feltet helt øverst på nettleseren din. Ikke i adressefeltet, men det som er feltet over der, så forteller hva du ser på. Inni body her så har vi bare tatt med én overskrift. Og den, akkurat nå så er det den samme som tittelen. Det er de ofte. Og vi skal komme tilbake til hva det her er, men de fleste av dere klarer å skjønne at H det er short for heading. Hva var det det sto i Word? Heading. Det her er ikke svart magi, altså det her er kjempelett. Hva står 1 for? Jo, det betyr selvfølgelig at det er nivå 1. Den øverste, viktigste overskriften. Akkurat som i Word. Så da har du selvfølgelig H2, og H3, og H4, og H5, helt til H6. Mens HTML-standardene sier at hvis du gjør mer enn det, så får du ikke lov. Og de færreste dokumenter, om det nå er i Word eller hva som helst, har finere oppdeling enn 6 nivå. Men prøv å skjønne det her da. Du har start- og slutt-tag som grupperer innholdet ditt. Starter HTML, slutter HTML. Så har du head og body. Inni bodyen her så kommer det som blir det som du ser i nettlesevinduet ditt. Inni head så kommer det annet slags mulig ting som du forteller om dokumentet ditt. Så det vi skal bruke tid på i dag er det som skjer inni her, inni body. Vi skal lære oss en del av de mest brukte taggene, eller markupen. Rett og slett fordi det er det som ligger bak nettet. Ligger bak alt det vi ser.
Og når jeg sier at det her er en minimal side, så er det på en måte det som er kravet for at det skal være en side. At den har head og body, og at det er en title på den. Bodyen kunne faktisk vært tom da. Altså, ok, det er litt uvant med de her klammene, eller større eller mindre tegnene, men ellers så er det ikke så vanskelig å skjønne hva det her er. Det som er uvant er selvfølgelig at i stedet for at det står heading 1, så står det H1. Og det er jo rett og slett for at folk satt jo og skrev det her før. Og hvis man skulle være litt effektiv, så er det relativt mye kjappere å skrive H1 i stedet for heading 1. Og det er hele greia. Så alle forkortelsene er rett og slett forkortelser. Så hvis man har det i bakhodet, så skjønner man mye. Dette har vi snakket om allerede. Vi har snakket om utviklerverktøy i Chrome. Trykk F12. Tror til og med det funker i Internet Explorer. Hvis du har en ny utgave i alle fall. Ikke noe sånn kjempegammelt. Hvis du bruker Firefox og du er virkelig, virkelig interessert i det her, der virker F12 der og forresten, men hvis du er virkelig, virkelig, virkelig interessert, så installerer du utvidelsen Firebug, som er enda bedre, som lar deg gjøre enda mer. Så Firebug, det var på en måte det som startet og fikk alle de andre til å komme. Så nevner jeg V3 Schools, og så JS Fiddle og CS Desk. Skal vi prøve en av de da, for moro skyld, bare for å se hvordan det ser ut? For jeg vet jo det at hvis jeg bare sier det, så er det jo ikke så mange som klikker, så da får jeg klikke litt for dere. For meg går det for det samme hvilken dere tar. Siden vi ikke skal holde på med JavaScript uansett, så kan vi jo like gjerne ta CS Desk. Skal vi zoome litt. Så da er det vinduet her veldig, veldig greit. Her nede er stilark, som vi ikke kan noe om enda. Dere har jo ikke lært noe CSS, så se bort ifra det. Og der oppe er HTML-koden. Og her er det vinduet som viser hva som foregår. Og grunnen til at det ser så fint ut, er rett og slett på grunn av CS-koden her nede. Så hvis jeg tar bort den der, sånn ser det egentlig ut. Jeg kan ta bort enda mer der nede, for vi skal, akkurat nå så skal vi ikke holde på med CSS-kode. Sånn, den diven der, jeg vil ha en overskrift 1. Pass på å avslutte det, sånn. Og så en overskrift 2. Hallo på norsk. Og vi ser hele tiden at det oppdaterer seg her borte. Og den visningen vi får, det er på en måte den forhåndsdefinerte visningen som nettleseren har valgt for oss. At H1 det skal være så stort, H2 skal være så stort. Og det skal være, akkurat nå er det så sikkert times de bruker her. Etterpå så skal vi styre hvor stort det er og sånn ved hjelp av CSS. CSS beskriver hvordan det ser ut. Hvis vi ikke sier noe som helst, så er det nettleseren sin standard som blir brukt. Og når det gjelder HTML-koden, så skriver jeg jo helt fritt. Det eneste jeg passer på hele tiden, hvis jeg starter et element med en starttag som jeg passer på å avslutte. Det eneste forskjellen er den skråstreken, ser dere? H2, og så kommer det H2 igjen, men med en skråstrek foran. Start og slutt hele veien. Så det fungerer veldig, veldig bra. Så kanskje jeg bruker det etterpå, kanskje jeg ikke. Vi får se. Yes. HTML standard. Det er rett og slett en beskrivelse av hvordan det skal være. Det var han Berners-Lee, som nå har blitt Sir, som også fant opp internett, som også fant opp HTML i 1993. Og så er det selvfølgelig en organisasjon som har tatt over det, som heter World Wide Web Consortium, men vi sier bare WWC, eller WWC, eller W3C, you decide. Men det er rett og slett en organisasjon som bestemmer hva som skal være gyldig HTML, hva som skal støttes. Og hvis dere googler det, så vil dere oppdage at i en periode så snakket man om XHTML, som var en variant med XML, og så snakket man veldig mye om HTML5, det snakker man fortsatt om, men det som har blitt konklusjonen er at man sier HTML uten versjonsnummer, og da mener man den siste utgaven. Så vær obs på det at når vi snakker om HTML, så mener vi altså den siste, nyeste, beste utgaven, som akkurat for tiden er det som har kalt HTML5. Men i forhold til det som dere lærer nå, så trenger dere ikke tenke på noe som helst sånn. Dere lærer HTML. Ferdig med det.
Hvis dere har lyst til å lese om standarden, så kan dere klikke på den lenka der. Og som alle andre standarder så er den nesten uleselig hvis ikke du er vant til å lese det. Men det går an å slå opp der. Det beskriver hvordan ting skal fungere. Hva er gyldig syntaks, rett og slett. I stedet for å gjøre det, så er dere på forelesning her i dag. Da vil dere lære litt. Men langt ifra nok, egentlig. Hvis dere vil lære mer, så bruker dere altså en av de her to. Eller finner dere en annen favoritt. Det er mange tjenester der ute, men de her to er reelle. Den SitePoint Reference, den ble oppdatert i 2014. V3 Schools er ganske flink til å oppdatere sin, så de er på en måte ressurser som ikke er utdatert. Det jeg har gjort for dere nå i presentasjonen, det er å lage lenker til oversiktene på SitePoint. Så her er det på måten det er strukturert informasjonen. Så hvis dere har lyst til å vite, for eksempel, hvordan lager jeg lister? Hvordan lager jeg lister i HTML? Jo, da kan du klikke på den lenka der. Da kommer du hit. Og så strår det, og vi scroller litt nedover. Kanskje vi skal ta det litt større også. Sånn. Her står det alle de elementene som brukes for lister. Og nå er det sånn at, det kan jeg allerede avsløre for dere, at de vanlige listene våre er OL og UL. Det ser du her nede. OL, ordered list, altså en nummerert liste. UL, unordered list, eller punktliste som det heter på norsk. LI, list item. De tre er det du bruker. Lager du lister i HTML, så er det det du bruker. Ok, så står det noe her om definition list og sånne ting. Ja, det er ingen som bruker det. Så det er utrolig lett å lage en liste. Du bestemmer deg, skal den være nummerert eller ikke nummerert? UL eller OL, og hver gang du skal ha et item, så bruker du LI. Vi skal gjøre det etterpå, det er helt greit, men sånn som det her kan du rett og slett lese deg opp. Så definition list, den brukes veldig sjeldent. Hva hvis du er opptatt av struktur da? Hva er strukturen i et dokument? Jo, det er det samme som i Word. Overskrifter. Ikke sant? Nivåene. Hva andre ting har du som danner struktur? Jo, du har avsnitt. Kanskje sitat. Og sånne ting. Hva har HTML å tilby oss? Jo, da kan du klikke der. Så kan du se at... Ok, få vekk med den flotte... Hva har vi her? Jo, vi har... sitat. Og så har du selvfølgelig body, men det var hele... Det var alt sammen, så den er ikke så viktig. Men så kommer... nivåene H1 til H6, så har du det som kalles en div. Og div er rett og slett bare en boks. Du sier ikke noe om hva den boksen er, det er rett og slett bare å lage en boks. Tilsvarende som i Drupal, faktisk. Så en boks i Drupal er nesten det samme som en div. En BR, den skal dere ikke misbruke så mye, men det er rett og slett et linjeskift. Og så kommer da nederst den som vi bruker mest, P. For paragraf. Rett og slett et avsnitt i Word. Der også er jo folk forferdelige i Word. I stedet for å lage to forskjellige avsnitt, så tar man dobbelt linjeskift for å lage et nytt avsnitt. I stedet for å på en måte bruke funksjonaliteten i Word, som gjør at du får avsnitt. For da kan du etterpå bestemme hvor mye luft du skal ha mellom avsnittet. Men har du to linjeskift, så har du to linjeskift. Så kom igjen, bruk Word på en god måte, for nå vet dere hva som er grunnen. Men P for paragraf, H1 til H6. Det er det dere trenger for struktur. I tillegg så er det greit å huske hva en div er. Det er rett og slett lager en boks med noe innhold. Så inni en div kan du ha en liste, du kan ha en tabell, du kan ha masse avsnitt. Det er rett og slett bare en gruppering. Og hva trenger du en div til? Jo, for eksempel hvis du vil ha fin bakgrunnsfarge rundt den teksten. I Word så lager du en boks. Noen av dere har sikkert brukt det, en tekstboks. For at dere skal, eller i PowerPoint. For at dere skal ha en fin boks med en annen bakgrunn rundt. Hvis du vil ha den samme effekten i HTML, så lager du en div, og så skriver du all teksten inn der, så sier du etterpå med CSS at den diven her, den boksen, den skal være gul bak. Så prøv hele tiden å tenke på at, ja, men jeg gjør jo det her i Word, i hvert fall hvis jeg bruker Word riktig, så gjør jeg akkurat det samme, bare at her må du fortelle det. Nå skal ikke jeg gå gjennom alle de her, for jeg skal ta noen eksempler etterpå i stedet for.
Men poenget er at med denne presentasjonen da, som ligger ute, så kan dere lett klikke dere inn på det. Så okay, hvis dere har lyst til å vite mer om tabeller, ja, da klikker dere inn på tabeller, så ser dere det. Hvis dere vil vite mer om skjema, som dere sannsynligvis ikke kommer til å bruke noe i det kurset her, så kan dere slå opp om skjema. Bilder, lenker har jeg ikke giddet å lage en lenke for, for lenking er egentlig bare ett element, som heter A, så det kommer vi tilbake til. Og så har vi, hva hvis du har lyst til å gjøre noe med teksten din. Ja. Nei, nå kommer jeg borti den. Av og til kommer jeg borti. Ok. Skal vi bare skrive litt HTML i full fart, bare gi en sånn liten følelse av det, og så kan vi ta litt CSS etterpå. Så alternativet vårt nå det er enten at dere tar dere og bruker for eksempel CSS Desk og sitter og skriver der. Mens jeg foretrekker av og til fordi at CSS Desk henger. Og det kan JS Fiddle gjøre også. Og det andre er at jeg liker å ha ting lokalt. Så jeg skal gjøre det ved faktisk bare lage en fil. Så jeg går på skrivebordet mitt. New. Ja, kaller tekstdokument. Og så kaller vi det for eksempel test.html. Og så, hva åpner vi den med? Jo, Notepad++ for de som sitter på Windows, og de som sitter på Mac, de kan bruke en eller annen teksteditor som følger med systemet. Og når du starter med den, så er den selvfølgelig tom. Og hvis dere da har lyst til å, hvis dere ikke husker noe som helst, så kan dere klippe ut det minimaldokumentet fra forelesningen min, eller så kan dere skrive litt rann. Skal vi se om, kan jeg få det her til å bli litt rann større, for dere ser ikke så mye nå. View, zoom, out. Ja, det var feil vei selvfølgelig. Zoom in. Og det var kontroll nummer pluss. Ja, det husker vi aldri. Det der var tungvint. Å, Gud bedre. Er det ikke noen sånn slider her? For jeg gidder ikke gå i innstillingen akkurat nå og stille det inn. For jeg er det sånn at dere ser? Dere klarer å se det. Ok, så da har vi HTML. Inni der så vet jeg at det skal være et head. Og det skal være head. Og det skal være body. Vi ser at Notepad++ den prøver å hjelpe oss litt. For den vet at det her er HTML. Ok. Titel. Åh, det er godt at den fyller ut titel. Da skal jeg skrive noe sånn så vi skjønner hvor det kommer hen. Så det er i toppen, utropstegn. Og husk hele tiden på å, når du starter et element, så er det med starttaggen, og så avslutter du det med den samme taggen, men med en skråstrek. Og så skal jeg bare ha litt tekst her. Og nå tenker jeg at jeg skal bare ha et avsnitt. Avsnitt, det var en paragraf. Da starter vi en paragraf, og så avslutter vi en paragraf. Dere må gjerne gjøre det her i CSS Desk hvis dere vil. Så her skriver jeg bare avsnitt for at vi skal se hva det er. Avsnitt. Sånn. Og whitespace har ingenting å si, så jeg kan godt gjøre sånn som det der. Det er bare at jeg synes det er litt ryddigere å gjøre sånn. Hvis du har lyst til å se på det her, så trenger du altså ikke ha noe tjeneste eller noe sånt. Du går bare på skrivebordet ditt, og så dobbeltklikker du på fila. Og da kommer den opp i din favorittnettleser. Og nå er det da viktig, jeg skal ta bort den der Gmailen. Nå er det viktig at dere skjønner. Ser dere helt øverst i nettlesertabben, eller fana som det heter på norsk, der står det i toppen. Der er det titelen kommer. Teksten din kommer nedover, der står det nå akkurat avsnitt. Og nå kan jeg gå tilbake til HTML-dokumentet mitt, og så kan jeg skrive inn en overskrift. H1. Ja. Overskrift. Vi får ta høyde for litt skrivefeil, litt sånn. Det er ikke så farlig. Og så kan vi gå tilbake og sjekke hvordan det ser ut. Ja, mangler en S og litt sånn, men
Sånn kan vi holde på. Så hvis vi skal lage en liste, hvordan var det vi gjorde? Jo, det var to valg. Unordered eller ordered list. Da skal jeg ha en punktliste. Ja, husk å ta med den. Og hvis jeg ikke putter noe inn, så skjer det ingenting. Jeg vil ha et list item. Hei. Og vi prøver alltid å huske å avslutte ting. Hallo. Og ja, der fikk vi en punktliste. Ikke sant? Så det er så enkelt som det er, alt sammen. Det eneste som er vanskelig er selvfølgelig å huske hva de forskjellige tingene heter, fordi at man ikke er vant til det. Men har dere sett en liste? Hvordan lager vi en table? Å ja, table, ja. Det var ikke så ille. Avslutten. Hva består en tabell av? Jo, det er rader. TR. Table row. Ok. Avslutte det. Vi må lage to rader da. Hva har du i en rad? Jo, du har celler. Eller egentlig så er jo dere vant til å tenke at du kolonner nedover sånn, ikke sant? Men hvis du har rader bortover og kolonner nedover, så danner det et rutenett til slutt. Og det, her er det eneste jeg ikke liker med HTML, det er at table cell heter ikke TC. Det hadde vært så fint, for da kunne jeg liksom sagt, å, det er bare forkortelser, den heter TD. Så lev med det. Så nå har jeg lagd en kolonne der, ikke sant? Da må jeg egentlig passe på at den dukker opp der også. Og hvis jeg skulle ha to kolonner, så gjør jeg det sånn. Så jeg har altså to rader som er like, og de har like mange kolonner i. Så her har vi celle 1. Celle 1, rad 2. Celle 2, rad 2, for eksempel. Dette ble spennende å se på etterpå. Celle 2. Ikke sånn. TR danner en rad. TD, det gir deg en celle. Så må du bare passe på at det er like mange i... Og så kan du, hvis du husker å lagre det, det gjorde jeg. Så da ser det sånn ut. Legg merke til at foreløpig så er det ingen kanter rundt. Så det er ikke så godt å se at det er en... Bortsett fra at det liner opp veldig fint. Celle 2 og celle 2 her er helt likt. Men bortsett fra det så er det ikke så lett å se at det er en tabell. For noen vil jo kanskje ha annen der farge nedover, ikke sant? Sånn som man har i Word hvis man bruker tabellstiler der. Og du vil ha linjer imellom og sånne ting. Men det ordner du med CSS. Det vi gjør nå det er å fortelle hva er innholdet, hva er strukturen. Jo, det er en tabell. Hvordan den ser ut, det forteller du med CSS. Og det skillet der er kjempeviktig. Og hvis dere ser på en del nettsider, gamle nettsider, så er det gjort feil, feil, feil. Det skal se sånn ut som det her. Det skal se kjedelig ut. Det skal ikke stå noe her om hvordan det ser ut. Det skal bare fortelle hva det er. Det er en liste, det er en tabell, det er en overskrift, det er et avsnitt. Ikke sant? Og så etterpå så kan vi fortelle hvordan det skal se ut. Hva er det vi mangler nå? Jo, vi mangler et bilde. Enig i det? Vi har på en måte lister og tabeller og avsnitt, og resten kan dere sjekke selv, ikke sant? Men vi må ta med et bilde og en lenke. Ja, det må vi ha. Så i det avsnittet her så kan vi ha en lenke. Og en lenke den ser sånn ut. A for anchor. Og dere vet at jeg alltid lenker til Dagbladet. Hvis jeg ikke sier noe som helst, og så laster jeg på nytt, så skjer det ingenting, fordi at vi har ikke sagt hvor lenka skal peke. Vi har bare definert en lenke. Så vi må gå tilbake hit, og så må vi si fra at det her er en hyperlenke som peker til, og så er det bare å skrive inn adressa. HTTP. Og den kan jo kopiere fra adressefeltet på nettleseren. Sånn. Og så prøver vi å laste på nytt. Ja. Så klikker vi på den, så ser vi at ja, den fungerer som en vanlig lenke. Veldig bra. Vi er superflinke. Så det siste vi trenger nå er et bilde. Og for å gjøre det enkelt for oss selv, så lenker vi til et bilde som finnes på nett. I Molde studiumbok, der er det, vi kan ta et bilde der. View image. Da får vi opp adressa der oppe til bildet. Sånn. Bare for å få adressa til det.
Så går jeg tilbake hit, så etter det her, den lenka, så da bare lager jeg sånn, image. Sånn. Ja, og den er sånn at den tar ikke noe mer enn det. Så du må bare fortelle hvor den skal peke. Men det er ikke en lenke, så den har ikke den href, men den heter source, src. Hva er kilden til dette bildet? Og siden den der er, ikke har noe innhold, så pleier man av og til å bare avslutte med en sånn strek bak. Det er det som er riktig, men om dere husker det eller nei, så er det ingen som dør. Yay! Lenke og bilde. Det ser jo helt forferdelig ut, ok? Jeg skjønner det, men poenget er at så lett er det å bygge opp innholdet, og så må vi gjøre det fint etterpå, ikke sant? Så husk på det. Bygg opp strukturen, meningen med det, og så skal vi få lov til å lære om hvordan det skal se ut. Og det er da det begynner å bli gøy. Så CSS. C-en står for cascading, og det er det som gjør det vanskelig. S-en og S-en står for stylesheet, som er veldig lett å oversette til norsk, til stilark. Ark som beskrever hvordan stilen skal være, ikke sant? Det er ikke noe hukus pokus med det. Og det her bruker du rett og slett for å fortelle hvordan noe skal se ut. Rett og slett det. Og du kan gjøre mye, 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 mye gøy. Det består rett og slett av et regelsett, det vi kaller en selektor. Det som velger ut hva regelen min skal gjelde for. Og så inni regelen så står det en del deklarasjoner. Og deklarasjonen forteller rett og slett hvordan noe skal se ut. Det skal være blått. Fontstørrelsen skal være 16 piksler. Det er deklarasjoner. Mens selektoren det forteller hva det skal gjelde for. Og det der er ikke så vanskelig som dere vil ha den til. Det skal gjelde for er et element her. Så hvis jeg vil at H1 skal være med rød bakgrunn, så gjør jeg det altså for å lage en regel, eller et regelsett for H1. Og så forteller jeg hvilke deklarasjoner jeg skal bruke. Jeg skal vise det hvert øyeblikk, så blir det klart for dere. Men det er rett og slett knyttet til de taggene som vi bruker. Så hvis jeg viser at tabellen nå, den skal ha en eller annen størrelse, så kan jeg si at den tabellen skal ha den størrelsen. Jeg kan fortelle hvor store cellene skal være og sånne ting. Rett og slett for å bruke utvelging. Det som er litt vanskelig, da, det er den C-en, cascading. Det er det som også gjør det her så utrolig kraftig. Så det cascading gjør, det er altså at den tar og kombinerer og sorterer reglene basert på hvor det kommer fra og viktighet. Og hvis det fortsatt er likhet etter at man har gjort det, så bruker man det som man kaller spesifisitet, eller hvor spesifikt det er. Og her ser jeg at det står særhet. Jeg har egentlig oppdatert den sliden, så det skulle ikke stå særhet, for jeg synes det var litt sært. Men jeg har sikkert glemt å lagre det da. Men når dere ser på den, så vil det stå det. Så rett og slett, grunnen til at vi trenger det her etter opprinnelse og viktighet, er fordi at det kan være flere kilder til utseendet. Dere husker allerede at jeg sa at nettleseren har innebygd. Nettleseren har et stilark som forteller hvordan noe skal se ut, hvis ikke vi sier noe som helst. Sånn ser det ut i Firefox. Dette er Firefox sitt stilark. Firefox sier at overskrift skal være i den fontstørrelsen der oppe, og at det skal være Times. Hvis du lurer på hvilken fontstørrelse det er, så er løsningen altså F12, ikke sant? Og nå er jeg i Firefox og med Firefox, så nå kom det her nede, men det er det samme opplegget. En pil her nede. Hvis du er nysgjerrig, hva er det her for noe rart? Så valgte vi den. Og så står det her borte ingenting. Og det er fordi at det kommer fra stilarket til nettleseren, og da trodde jeg kanskje at den var så snill at den tok og fortalte det til oss. Men det holder den altså skjult. For her borte i det vinduet der, så kan du se stilene i tillegg. Så det var ikke så vellykka som jeg håpte, for at det stilarket til nettleseren, det er noe vi ikke ser. Det neste stilarket, det er et stilark som vi kan definere selv. I nettleseren, det er ingen som gjør det, men det er teknologi for det, at som bruker så kan jeg fortelle det at jeg synes det her ser utrolig stygt ut. Jeg hater Times Roman, jeg vil ha alt i Arial, eller Comic Sans, eller et eller annet, who knows.
Da kan du også lage ditt eget stilark, så hvis du går på innstillingene til nettleseren, så kan du fortelle hvordan du vil at alle nettsteder skal se ut. Er det noen som gjør det? Nei, ikke engang jeg som er ganske nørdete gjør det. Den tredje måten å spesifisere hvordan noe skal se ut, det er jo de som har lagd sida. Og det er jo alle sammen som gjør. Det er jo derfor Facebook ser ut som det gjør, det er derfor Høgskolen i Molde ser sånn ut, fordi at de bestemmer sånn skal fontene mine være, sånn skal bakgrunnen være, og så videre og så videre. Og det kaller man author. Det er forfatteren sitt stilark. Så når vi snakker om opprinnelse her, så er det altså enten så kommer det fra nettleseren, eller så kommer det fra brukeren, eller så kommer det fra forfatteren. Heldigvis så er det i dag sånn at egentlig så er det bare forfatteren sitt stilark. Altså den som har lagd nettsida sitt stilark som gjelder. Viktighet. Det er en måte å kortslutte hele systemet ved å skrive important inni reglene, sånn så den overstyrer andre regler. Kanskje vi får vist det i neste uke, for da trenger jeg det av og til. Så det vi egentlig trenger å lære om, det er det her spesifisitet. Og det skal dere faktisk lære. Det forteller hvordan vi får et regelsett til å gjelde når det er flere mulige regelsett. Og det er ikke så vanskelig. Det andre som er viktig for dere å skjønne, det er boksmodellen. Jeg skal komme tilbake til den. Så skal jeg bare bla igjennom her før jeg viser noen eksempler. Et stilsett ser sånn ut som det her. Og det er ikke vanskelig. Utvalget, selektoren, navnet på elementet, H1. Så det som står inni her mellom de to klammeparentesene, det er reglene for H1. Så her sier vi at fargen skal være, jeg tror det er rød, ja. Rød, grønn, blå, nei, gul, green. Red, green, blue. Jeg må nesten si det på engelsk, hvis ikke så skjønner jeg det ikke. Og fonten sin vekt, det er bold. Altså, det er en feit skrift. Så vi sier altså, og det skal vi prøve etterpå. Men det er ikke verre enn det her. Altså, hvilket element gjelder det for? Jo, det gjelder for H1. Heading 1. Og så kommer det noen parenteser som grupperer reglene sammen, eller deklarasjonene sammen. Og de forteller for eksempel farge. Så det som dere må lære, det er de her nøkkelordene her. Ok, det heter color. Hva heter bakgrunnsfarge da? Jo, background-color. Så på en måte, det er ikke noe sånn at dere trenger å gå rundt og memorere det her, men hvis man ikke husker det fordi man bruker det for lite, så finnes det referanser som man slår opp. Den selektoren der borte, det er altså vanligvis elementet ditt. Men vi skal også lære om noe som heter klasse og ID og litt sånn. Egenskapene. Det ene er, det her er som akkurat samme som i stad, dere kan klikke der inn på og lese mer om det. Det ene er boksmodellen, som forteller hvor stort skal noe være, og hvor mye luft skal det være rundt, og om det skal være bord rundt eller ei. Rett og slett, det er bare det. Så har vi layouten, som forteller hvordan noe skal flyte rundt på nettsida di. Hvis dere går tilbake til hit, så ser dere at de tingene jeg skrev, de kom etter hverandre nedover. Ikke sant? Først så kom avsnittet, så kom lista, og så kom tabellen. Men hva hvis du ville hatt lista ved siden av tabellene? Hvordan får du til det? Jo, det er det som kalles layout. Hvordan de her tingene, hvordan sida bygges opp. Og akkurat det der med layout er kjempevanskelig. Faktisk. Og derfor så hadde man jo også, når man lager en avis, hva har man der før? Man hadde typografer som satt og plasserte tingene manuelt ut. Det nettleseren har, det er en layout-motor, men den er litt vanskelig å fortelle hvordan den skal oppføre seg. Så standardoppførselen, og det vil dere bli sur på i Drupal også, det er at ting kommer under hverandre. Rett ned under hverandre, og det ser jo nalle ut, for bildet skal jo ikke være der. Bildet skal jo komme først, og så skal teksten folde seg fint ut, sånn som du er vant til i Word. Ikke sant? Du velger hvordan teksten skal flytte rundt. Det der tingene er ikke kjempelett å få til i HTML, det krever en del erfaring, bare sånn for de som blir sur og frustrert over det. Så det er layouten. Lister, det forteller hvordan listene skal oppføre seg. Så du lista mi, og det var en punktliste nedover. Ja, hvis du vil ha en liste som går bortover, da, sånn som du er vant til av og til i en e-post, hvor du sier punkt 1 med parentes rundt, og så
bare går det listevis nedover som en fritekst? Jo, det forteller du hvordan lista di skal være bygd opp. Og du kan fortelle at de punktene i lista di, det skal ikke være et punkt, men det skal være en firkant. Eller en sånn artig hånd. Eller et bilde. Alle disse tingene styrer du med det. Farge og bakgrunn, det er selvfølgelig åpenbart det der. Farge på teksten og bakgrunnen på ting og tang. Og så tekst, det er alle fontegenskapene. Så her forventer jeg da at dere etterpå, eller i neste uke, klikker dere inn på for eksempel den der da. Og så får dere opp den her. Ja, font family, det forteller om hvorvidt det er Arial eller Times eller Calibri eller et eller annet. Fontstørrelse, jo, det er 16 punkt. Vekta, det er om den er normal eller feit. Stylen, det mener jeg er om den er italic. Altså om den er kursiv eller nei. For du kan jo ha feit kursiv skrift, ikke sant, hvis du har lyst. Og så videre. Og så, ja, det her er jo artig. Du kan stille mellomrommet mellom hver bokstav. Du kan stille mellomrommet mellom hvert ord. Det er nesten mer enn det du gjør i Word. Word gjør jo det her automatisk, og av og til så ser det helt krise ut. Du kan styre linjehøyden, altså når det kommer en ny linje, hvor mye luft skal det være til neste linje. Så du kan styre veldig, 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 veldig mye. Du kan telle med å fortelle at den første bokstaven i en linje skal være annerledes enn alle de andre. Som også er ganske kult. Dere ser av og til sånne nettsteder som designere lager, så er første bokstav innmari kul. Og det er fordi at de har byttet ut det med en annen font, fordi at det er den første bokstaven. Men altså, dette er ting som man kan lese seg gjennom og prøve på. Jeg skal ikke gå gjennom alt det. Sånn, til neste torsdag så vil de fleste av dere fortsette med oppgave 3. For de av dere som synes dette var veldig, veldig spennende og har lyst til å prøve med en gang, så går det enten an å holde på helt fritt eller la seg inspirere av oppgave 4, som jeg faktisk nå har klart å legge ut før forelesning i stedet for etter. Det er lang frist på den. Jeg tror det var 3. mars. Jeg bare prøver å legge ut ting, noe sånn som dere ser hvordan horisonten er fremover. Så dere merker nå at det er cirka 1 hver 14. dag fremover. Og denne oppgave 4, selve oppgaven er ikke spesielt vanskelig. Den dekker bare en liten del av HTML og CSS. Men den er nok til at dere får testet om dere har skjønt det. Så hva dere holder på med, dere kan holde på med Drupal i mange år hvis dere vil. Så det må dere bare fortsette med å leke med. Men å sette seg mer inn i HTML og CSS, det er lurt. Så nå skal jeg bruke de 5 siste minuttene på å vise eksempler med CSS. Og det kan dere da gjøre på dere kan gjøre det på csdesk.com som hang i stad. Som ser ut som det henger nå. Derfor skal jeg gjøre det i det HTML-dokumentet som jeg startet på i stad. Og det er akkurat det samme som dere skal gjøre i jobbliggen, så sånn sett så er det helt supert at det her henger. Så, vekk med den. Skal jeg klare å rette den til overskrift? Stilark, altså de her CSS-regelsettene, ligger vanligvis i sin egen fil. Så vil dere se at den er lenket til her oppe. Men for å gjøre det enkelt for oss, så skal vi skrive CSS-koden rett i dokumentet. Men legg merke til at det skal stå i hodet. Dere skal ikke begynne å skrive CSS-koden nede i body. Så dere som hører opptak her, få det med dere der også. Det er ikke lov til å skrive CSS-koden nede i body. Forbidden. Oppgaven blir ikke godkjent hvis dere gjør det. Det står i oppgaveteksten nå, men nå sier jeg det eksplisitt. Fordi vi skal skille mellom utseende og presentasjon. Fordi at vi skal kunne klare å endre utseendet på alt sammen et sted. Akkurat sånn som jeg klarte i Word i stad å få alle H1 til å bli grønne. Fordi at alle sammen var valgt, heading 1 var valgt som heading 1. Så for å få til det, så er det style. Så nå er vi i hodet, ikke sant? Så der er all slags metadata. Så inni det elementet som heter style kan vi skrive CSS-kode. Rett og slett. Så i oppgave 4 så får dere faktisk en sånn tom HTML-fil fra meg. Så dere begynner rett og slett med en sånn scratch som det der, så dere får en god start. Så det første jeg skal gjøre, det er å få H1 til å bli grønn. Ok, så da velger jeg. Jeg bruker utvelgeren H1, for elementet heter jo H1. Og så forteller jeg
hvilke egenskaper den skal ha. Color. Og hvis det er en forhåndsdefinert farge i HTML-standarden, så er det så fint at jeg kan bare skrive det. Green. Så husk på den siste semikolonen på linja da. Hvis fargen ikke er definert, så må dere finne hekskoden. Og hvis dere, det er jo ingen som kan hekskoder, men det er bare å google. Color, hex. Så får du opp et sånt fint diagram, verktøy, så kan du klikke på den fargen du vil ha, så får du den koden, og så limer du den inn. Nå skal vi prøve med grønn sånn. Oi! Jeg synes alltid det er like gøy, ja. For det er på en måte, det er jo litt sånn magi, men jeg fortalte rett og slett at H1 skulle være grønn. Så for å gjøre det litt artig, så skal jeg ha en H1 til litt lenger nede her, imellom der og der, kanskje. Så bare for å, ja, ok, den også ble grønn selvfølgelig. Begge to er jo H1, så når jeg sier at H1 skal være grønn, så blir alle grønne. Ja, supert. Og så kan vi for moroskyld bare se om vi får det til med hekskode også. Da begynner du sånn. De to første sifferne er rød, og så kommer det green, og så kommer det blue. Så jeg skal ha ingenting av den, og så skal jeg fullt på grønt, og ingenting av blått. Som sagt, det der trenger dere ikke kunne. Men jeg vil bare se om jeg traff. Og da ser dere at med full grønnfarge så blir den ikke like fin som den forhåndsdefinerte green. Men her styrer vi rett og slett av og på hvor mye grønt vi skal ha. Tar vi opp F12 nå, og så går vi og klikker på den. Så ser vi her nede nå. Det der er jo den koden som vi skrev i fila vår. Så den her utviklerverktøyet, det lar oss også se på CSS-koden. Så inni her nå, hvis jeg har lyst til å teste noe i full fart, så kan jeg faktisk da bare klikke her. Og så kan jeg begynne å skrive background color. Yellow. Ja. Ja, det ble fint. Men det som vi tester her i utviklerverktøyet, det forsvinner selvfølgelig. For det er bare gjort akkurat der. Så derfor så anbefaler jeg at dere faktisk gjør det i den der fila. Og så hvis noen blir forvirret nå, så er det liksom velg ett verktøy og hold deg til det. Og hvis dere skal bare gjøre én ting i forhold til obliggen, så er det lettest å forholde seg til den HTML-fila. Ok? Bare jobb i den. Last ned den som er del av oblig 4, den ligger der, og bruk den hele tiden. Jeg bare vil at dere skal vite at det finnes masse artige verktøy der ute. Så hvis jeg tar og laster siden på nytt nå, da forsvinner det gule, for det gule var noe som jeg bare tuklet med nettsiden med utviklerverktøyet. Der var det borte. Nå skal jeg slå på prosjektøren igjen for dere. Hvis det var noen som la merke til det, så drev jeg toucha borti den her i håp om at jeg skulle holde liv i den der. Og det gjorde jeg ikke. Så vi må jo vente på den der nå da. Skal jeg stoppe opptaket her et lite øyeblikk? Sette det på. Da prøver vi litt til. Ikke mye. Par minutter. Ja. Skal vi gjøre andre ting? Jo, vi kan jo si at det er avsnittet. For å markere avsnitt så vil jeg kanskje ha en annen farge bak. Og da ser dere at Notepad++ den hjelper meg, background color. Så hvis jeg er heldig nå, så er gray definert som farge. Skal vi se der. Ja, sånn ble det. Det er ikke så veldig fint det heller. Men poenget er at det kan vi gjøre. Og så tenker jeg at det avsnittet der, det skal ikke være så bredt. Det skal være litt smalere. Hva gjør vi da? Jo, da kan vi bruke noe av det som holder på med boksmodellen. Og en av egenskapene til boksmodellen, det er bredde. Da kan du si prosent hvis du vil. Eller du kan oppgi piksler. Ja. Da ser du at det ble 50%, og siden det ble 50%, så ble det ikke plass til bildet på samme linje som du har brøyt bildet under. Det er rett og slett for at det ikke er plass. Ok. Hva mer har jeg lyst til å ha? Jo, jeg har lyst til å ha høyde. Og grunnen til at jeg gjør det her er for å vise dere boksmodellen, ikke noe annet. Height. Da tar jeg piksler der. Du kan blande dem. Nei, la oss si 300 piksler da. Ok. Og da ser du at nå er det en del av boksen som er tom. Men jeg har sagt at boksen er større enn det jeg trengte, så det gjorde ingenting. Og så vil jeg ha
Hva skal jeg ha border rundt det der også? Border, to piksler, solid, rødt. Dette blir så vakkert. Den border kan du dele opp i, dette er kort syntaksen, men du kan dele opp i border, bindestrek, width, og så videre. Det er ikke noen som forventer at dere skal huske det her, så dere slår opp. Ja, vakkert, men nå vil jeg gjerne ha litt luft rundt der også. Og nå kommer boksmodellen. Padding. Det forteller deg hvor mye luft du skal ha fra boksen til borden. 10 piksler. Og det ble der, og så margin da. Ja. Det ble ikke så effektfullt som jeg håpte på. Dere så at det vokste. For at vanligvis da, så har du boksen din, og så har du padding, og så har du borden rundt, og så har du marginen utenpå igjen. Og det er hele boksen din. Så bare, ok, essensen er, du sier at en boks, at noe skal være så bredt, for eksempel 50% og 300 piksler høyt. I tillegg til det, så kommer border, hvis dere har sagt det, padding og margin. Og det her er viktig for å fortelle dere som har lyst til å lage et veldig fint, detaljert design, at lager du en boks som er 300 ganger 300, og så passer den ikke inn i området som du vet er 300 ganger 300, så er det fordi at du har glemt at du har en bord rundt som kommer utenpå. Så hvis borden din skal være, hvis hele boksen skal være 300 ganger 300 og borden din er 2 piksler brei, da skjønner flere av dere at boksen må være 296 ganger 296. For det er en bord oppe og en bord nede. Og hvis det her ble veldig sånn, ja, men, ok, hva er løsningen da? Utvikler verktøy, F12. Så velger vi den der stygge der. Jeg tror jeg klarte den, prøvde et stånd. Og så layout. Ah, det står jo alt for meg her. Der er den innerste boksen. Enig? Så kommer paddingen, så kommer borden, og så kommer margen. Det her er boksmodellen. Det som er litt overraskende da, der oppe på det bildet mitt, det er at den paddingen her, den ser jeg ikke. Men det kan være for at jeg satt bakgrunnsfargen til å være grå eller et eller annet. Men sånn er det i hvert fall bygd opp. Bare husk, det er dere som er opptatt av design. Det er bare dere jeg prater til på opptak eller her i rommet. At hvis dere skal lage ting som er pixel perfect, altså at det har en viss størrelse som det passer inn i, så husk på at når du forteller den innerste bredde og høyde, så kommer det ting utenpå. Padding, border og margin. Glemmer du det, så går det til dere vet. Skal vi gjøre en ting til da? Hvis jeg skal få den ene H1 til å se annerledes ut. Nå er alle sammen grønne. Men den første vil jeg at skal være blå. Hvordan får jeg til det? Jeg kan jo ikke kalle den for et annet element, for det skal være H1. Jo, da bruker jeg den egenskapen som gjør at jeg kan plukke ut et attributt som heter ID. Det står for identity. Så sier jeg at den overskriften der, den har rett og slett et navn. Jeg gir den et navn. Og det kan være start, heading, eller det kan være noe annet kryptisk. Men det er rett og slett et navn, og det betyr at da kan jeg referere til akkurat den. Så hvis jeg nå her oppe sier at H1 med ID start heading, den skal være color, hva var det jeg skulle ha? Blå? Blue. Det eneste som gjenstår, det er å vite hvilket tegn skal være mellom der. Og det vet man jo ikke før man har slått opp og lest, men det skal være hash. Elementnavn, hash og ID-en. Og siden ID-en er unik, så kunne du faktisk bare gjort sånn. Det vil dere se i mange stilark. En ID er unik, den brukes bare én gang, så da trenger du ikke fortelle hvilket element det er. Du kan fortelle bare at det er den ID-en. Men for deres skyld nå, så tar vi med H1 foran.
Og det her er et eksempel på spesifisitet. At alle sammen er grønne, bortsett fra den hvor jeg var mer spesifikk og fortalte at den skulle ha en ID. Er dere med? Og for å gjøre det her enda mer forvirrende, så skal jeg lage litt flere overskrifter. Og en her. Hvis vi ser nå, så er alle sammen grønne, bortsett fra den første. Men så er jeg litt rar. Jeg vil at alle overskrifter, bortsett fra den siste, skal være rød. Liksom tenk deg at, på en måte at du spesialbehandler den første, og så vil du at alt annet, bortsett fra den siste, da, skal ha en annen oppførsel. Så nok en gang så kan jeg ikke bare bruke H1, for det får jo alle til å bli grønne. Hvis jeg bruker ID, da, ja, det er jo veldig dumt, for ID-en var unik. Ikke sant? Så hvis jeg skal få de her to nest siste her, foran lista, foran tabellen, til å bli samme farge, så er det veldig dumt å bruke ID, for da må jeg bruke to ID-er, men jeg vil jo at de skal oppføre seg likt. Så da har vi en grupperingsfunksjonalitet som kalles klasse. Så når man snakker om klasse, så er det altså å gruppere. Akkurat som når man har førekortklasser, så er det gruppering. Så de overskriftene som jeg vil at skal oppføre seg likt, da sier jeg class, og så må jeg gi det et eller annet navn. Headings in between. Og det her er det siste jeg skal gjøre i dag. Så alle de overskriftene som jeg vil at skal oppføre seg sånn, de sier jeg den klassen. Men legg merke til at i HTML-koden så bruker jeg altså et attributt ID eller attributt klasse, men jeg sier ikke hvordan det skal se ut. Det gjør jeg oppe i CSS-koden. Hele tiden skille mellom mening. Så meningen her nede er at den første overskriften, det er en startheading. Alle de andre er overskrifter imellom. Men jeg bestemmer ikke hvordan de skal se ut før jeg kommer opp her oppe. Og vanligvis er som sagt denne CSS-koden i sin egen fil. Men for å gjøre det enkelt for dere, så er det i samme dokument. Og da var det headings in between. Og da skjønner dere at det der tegnet imellom, det kan ikke være firkanttast, for det var for ID. Så der er det et punktum. Og det her, mer kryptisk enn det her, trenger ikke dere skjønne. De som har lyst til å lære mer, kan gjøre det. Det er utrolig mye fleksibilitet i denne selektoren. Du kan bruke flere element og fortelle at den som er barn av et element skal oppføre seg sånn, men den som ikke er barn skal oppføre seg annerledes. Men jeg er fornøyd med det som skjer nå, at jeg fikk, men jeg skulle ikke ha blue da, jeg skulle ha rød. Sånn som vi så forskjell. Okay, så hva har vi lært? Jo, vi kan gi egenskaper til elementer bare ved å bruke elementnavnet. Trenger vi spesialoppførsel for ett element, så gir vi en ID, og vi bruker firkant imellom elementnavnene og ID-en. Skal vi gjøre det for mange elementer som vi behandler likt, men ikke alle? Mange, men ikke alle, så må vi bruke klasse for å gruppere de sammen. Så da gir vi de forskjellige elementene samme klasse, der på linje 31 og 37, unnskyld, 38. Og så bruker vi punktum imellom. Ferdig. Sånn, nå er det fullt i hodet deres. Masse mer dere kan lære, men det vi gikk gjennom i dag, det skal dere faktisk kunne. Og det er del av Obligg 4. Om dere glemmer det etterpå, det er sånn er livet. Man glemmer masse. Men det her er byggesteinene i hvordan vi får ting til å se ut. Det er det her som gjør at ting ser fint ut. Riktig bruk av det her. Så når vi skal lage en undermal i Drupal, så er det hovedsakelig CSS vi skal holde på med, for å fortelle hvordan ting skal se ut. Og det som jeg ikke viste dere, det er at på den P-en så sa jeg background color. Der kan du angi background image, som gjør at du for eksempel, hvis du synes utseendemalen din er så kjedelig, men jeg har et bilde som er perfekt, hvis jeg bare kunne få lagt det bak, ja, da gjør du det i CSS, og det er kjempelett. Du trenger ikke sette deg ned
og skjønne hele den digre malen som du har installert. Du tar bare og lager en CSS-fil med en linje hvor du sier background image og så navnet på bildet. Og det her skal vi gjøre neste uke. Dette er kjempekraftig, kjempegøy, men litt grann avansert. Det er nesten sånn som det klarifiseres som IT-studium. Så lykke til, kjør på, ha det gøy. Takk for i dag.